bord og klokka ringer ut fra siste time. Lille Ole hører lyden og får lyst til å grine. Mest av alt så har han lyst til å bare bli der inne. Gå hjem med seg, bli innelåst av lærerinna. Men han tar på seg sekken, står og trekker pusten. Han må hjem til middag, han må rekke bussen. Han går gjennom skolen, vekk fra dem i klassen. Ut på andre siden, nede ved parkeringsplassen. Går så fort han klarer, løper for å komme før han hører noen rope. Se deg Ole, kom vi fanger nå. Later som han ikke hører, tør ikke å kikke bak seg. Han beiner alt han kan, sekken har han skittet fra seg. Hører skrittet bak seg like før han går i bakken. Noen spenner bein, andre drar i anoraken. Holder Ole nede, de klær Ole naken. Og så drar i alt han har igjen er sko og jakke. Han står igjen og prøver knikke av seg grønska. Går tilbake og plukker leksene fra krøfta. Nede i gata finner han buksa si i søpla. Han tørker tårene og går og prøver børsta. Han ser skolebussen kjører og forsvinner. Ser de andre gjennom vinduet når den svinger. Ser en peke på når Leo viser finger. Han går langs veien hjem da telefonen ringer. Ai mamma, jeg misset bussen igjen, ja. Moen kjefter på han, sier hun har maten klar. Og hvorfor må de misse bussen akkurat i dag? Du vet så godt at vi skal feire bursdagen til far. Og synge bursdagssang for han og spise kake og alt. Hun tar bilen sin og drar og plukker Ole opp. Se på klærne hans og sier han er en rotekopp. Spør som vanlig hva det var de gjorde på skolen i dag. Ole nikker bare og sier jeg har hatt det bra. Neste dagen tok de Ole igjen og dro på dass. Sto og lommen sto fra skoleklassen, sto han fast. Ut av ingen sted det var det noen som slo han hardt. En av store gutta pissa over skoene hans. Alle sammen dro da skoleklokka ringte. Ole rev og slet i snora han var begynt med. Han kom seg løs og tørka tårene fra skinnet. Men i det sekundet bytta Ole gråten ut med sinne. Ole kjenner at det brenner inn i blodet hans. Fyr og flamme spres i kroppen hans og hodet hans. Og han løper så det surkler ned i skoene. Når han stormer ut av doen for å hevne seg på skoene hans. Er ikke samme gutt som løper nå som sist han sprang. Ingen av dem ville ha kommet hvis de visste hva lille Ole hadde planlagt for dem neste dag. Er de har pisset på den gutten her for siste gang. Ja, det er siste gang han gnikker av seg grønska. Går tilbake og plukker leksene fra grøfta. Siste gang han finner buksa si i søpla. Han tørker tårene og går og prøver børsta. Ja, i dag blir siste gangen noensinne at han ser dem gjennom vinduet nede i svingen. Mens de peker på han, ler og viser svinger. Er bare lille Ole, vet hva